Hei! Nå er det snart Norway Cup, og det kommer til å bli skikkelig gøy. For noen så handler Norway Cup først og fremst om fotball, men for andre så handler det like mye om å få seg nye venner, og kanskje til og med en forelskelse. For at dette skal føles godt og trygt, og for at du skal få din aller beste opplevelse, så har jeg fire tips som jeg har lyst til at du skal ta med deg. Tips nummer én. Samtykke. Samtykke betyr å vise at man har lyst til noe. Rett og slett å si ja, dette vil jeg være med på. Det kan være å vise at man har lyst til å klemme hvis noen forsøker å klemme en. Eller at man uttrykker at man har lyst til å kysse eller hukke. Og det kan man jo si fra med ord, eller så kan man vise det med kroppen. Samtykke må gå begge veier. Dersom du liker noen og har lyst til å finne ut om de kanskje liker deg tilbake, så kan du jo prøve å holde hånden deres. Eller spørre rett ut, har du lyst til å kline? Og hvis de sier nei, eller vrir seg unna, eller på andre måter viser at de ikke har lyst til å kline, så har de ikke gitt sitt samtykke. Eller om noen sover, eller av andre grunner ikke kan si at de liker deg og har lyst til å bli tatt på, da har de heller ikke gitt samtykke. Og de samme spillereglene gjelder for kyssing, klining og hooking. Hvis ikke begge parter har gitt sitt samtykke, så er det et overgrep. Og husk at den seksuelle lavalderen er 16 år. Det vil si at man ikke kan ligge med noen som er under 16 år. Tips nummer to. Vi har alle ulike grenser. Men man kan fort kjenne på kroppen når noen trår over de grensene. Husk at det er lov til å si nei, det er lov til å si ja, det er lov til å ombestemme seg, og det er lov til å vente litt. Det samme gjelder om dere er kjærester. Du har alltid lov til å sette grenser for deg selv. Og så må du respektere andre sine grenser også. La oss si at du møter noen du liker. Dere flørter litt, kysser litt. Og så merker du på den personen at de har lyst til å gå litt lenger. Da er det viktig å kjenne etter hva som føles greit for deg. Selv om dere har klint, så betyr ikke det nødvendigvis at du har lyst til å ha sex med den personen. Og motsatt. Hvis personen sier fra, eller det virker som om de ikke har lyst til å ligge med deg, så må du respektere det. Tips nummer tre. Du har helt sikkert hørt om nudes og dickpics. Det kan være veldig spennende å sende drøye bilder til personen du liker. Og det er jo veldig hyggelig å få bekreftelse på at man ser bra ut. Men visste du at det kan være ulovlig? I utgangspunktet så er det ikke straffbart å sende nakenbilder til en kjæreste eller en flørt. Så lenge dere 1. Begge har sagt at det er greit og gitt samtykke. 2. Er cirka like gamle. Og 3. At bildene ikke deles videre. Men tenk deg godt om før du gjør det. Du skal være trygg på at personen som mottar bildet vil ha det, og at de ikke kommer til å dele det videre. Det er fort gjort at sånne bilder videresendes og ender opp hos noen som du kanskje ikke vil at skal se det. Og husk at det er ulovlig å ha, ta eller dele nakenbilder av noen under 18 år, og sende nakenbilder til noen som ikke har bedt om det, og å ta screenshots og dele bildet videre av noen som ikke har sagt ja. Tips nummer 4. Å si ifra om overgrep er ikke å sladre. Hvis det skjer noe som ikke føles greit, si ifra til noen som du stoler på. Det kan være en voksen, en lærer, en trener eller en god venn. Eller hvis du ikke har lyst til å snakke med noen som du kjenner fra før, så kan du når som helst ringe 116 111 eller chatte på 116111.no. Du kan også ta kontakt med politiet. Så, oppsummert. Spør først. Husk at det er lov til å si nei. Vær obs på bildedeling, og vær en god venn å si ifra. Men husk også at du skal ha det gøy, da.